Hva om alt du har lært om lykke og selvutvikling er alene? Hva om de tusenvis av kronene du har brukt på selvhjelpsbøker, motivasjonsforedrag og positive tanker faktisk gjør deg mer ulykkelig? Det er akkurat dette en norsk filosof fra Tromsø hevdet for nesten 100 år siden, og dagens forskning begynner å gi ham rett. Jeg er sikker på at du allerede har hørt råd som tenk positivt, følg drømmene dine, vær deg selv, men Peter Wessel Zapffe ville sagt at dette er farlige illusjoner som holder oss fanget i konstant skuffelse. I dag skal vi dykke ned i en av Norges mest kontroversielle tenkere og finne ut om han eller selvhjelpsindustrien har rett om hva som virkelig gjør oss lykkelige. La meg starte med å stille deg et spørsmål. Hvor mange ganger har du følt deg mislykket fordi du ikke klarte å opprettholde den positive holdningen selvhjelpsguruer snakker om? Hvor ofte har du følt skyld fordi du ikke kunne manifestere drømmene dine til virkelighet? Hvis du nikker anerkjennende nå, er du ikke alene. Millioner av nordmenn kjøper selvhjelpsbøker hvert år, men studier viser at mesteparten av oss ender opp like ulykkelige eller til og med mer frustrerte enn før. Dette er ikke tilfeldig, og Zapffe forklarte hvorfor allerede på 1930-tallet. Peter Wessel Zapffe var en norsk filosof, forfatter og fjellklatrer som levde fra 1899 til 1990. Han vokste opp i Tromsø og utviklet en radikal filosofi som hevder at menneskets bevissthet er en biologisk feil, en evolusjonær ulykke som gjør oss til den eneste arten som aktivt lider under sin egen eksistens. Dette høres kanskje deprimerende ut, men hold ut, for Zapffe tilbyr faktisk praktiske verktøy som kan revolusjonere måten du navigerer livet på, spesielt her i Norge hvor vi har våre egne unike utfordringer med mørketid, janteloven og sosiale forventninger. Så hva er egentlig forskjellen mellom Zapffe og moderne selvhjelp? La oss starte med selvhjelpsindustriens grunnpremiss. De fleste selvhjelpsbøker og motivasjonsforedrag bygger på noen få kjerneideer. For det første at du kan kontrollere ditt eget liv gjennom positiv tenkning og riktig mindset. For det andre at du har ubegrenset potensial hvis du bare jobber hardt nok. For det tredje at lykke er målet og at du fortjener å være lykkelig hele tiden. For det fjerde at autentisitet og å være deg selv er nøkkelen til suksess. Disse ideene høres inspirerende ut, men Zapffe ville argumentert for at hver eneste av dem er en farlig illusjon som setter oss opp for konstant skuffelse. Zapffes filosofi starter med en brutal ærlighet om den menneskelige tilstand. Han hevdet at mennesket har utviklet en bevissthet som er for stor for sitt eget beste. Vi er den eneste arten som er fullt klar over vår egen dødelighet, meningsløsheten i universet, og det faktum at det meste av det vi gjør til slutt ikke betyr noe i det store bildet. Dette kaller han den tragiske overbevissthet. Dyr lever i nuet uten å gruble over eksistensielle spørsmål, men vi mennesker er forbannet til å stille spørsmål vi ikke kan svare på. Hvorfor eksisterer jeg? Hva er meningen med livet? Hva skjer når jeg dør? Disse spørsmålene plager oss konstant, og ifølge Zapffe er det denne overbevisstheten som er roten til all menneskelig lidelse. Nå tenker du kanskje at dette høres ut som ren pessimisme, og du har delvis rett. Zapffe kalles ofte en kosmisk pessimist. Men her er det interessante, i motsetning til selvhjelpsindustrien som lover deg at du kan eliminere lidelse og være lykkelig for alltid, erkjenner Zapffe at lidelse er innebygd i den menneskelige eksistens. Og paradoksalt nok er det denne erkjennelsen som faktisk kan befri deg. Når du slutter å forvente konstant lykke, slutter du også å føle deg mislykket når livet er vanskelig. Dette er spesielt relevant for oss nordmenn som ofte sliter med forventningspressen i et av veiens rikeste og tilsynelatende lykkeligste land. La meg gi deg et konkret eksempel fra norsk hverdag. Tenk deg at du jobber i en gjennomsnittlig norsk bedrift. Du har god lønn, 5 ukers ferie, sikker jobb, men du føler deg likevel tom og utilfreds. Selvhjelpsindustrien ville fortalt deg at problemet er ditt mindset, at du må finne din passion, følge drømmene dine, kanskje si opp jobben og starte din egen bedrift eller reise verden rundt.
Men hva skjer når du faktisk gjør dette og fortsatt føler deg tom? Da sier selvhjelpsguruen at du ikke jobbet hardt nok, ikke trodde nok på deg selv, ikke manifesterte riktig. Du blir fortalt at det er din feil at du ikke er lykkelig. Dette skaper en ond sirkel av skyld og selvbebreidelse. Zapffe ville tilnærmet seg dette helt annerledes. Han ville sagt at følelsen av tomhet og meningsløshet ikke er noe galt med deg. Det er en naturlig konsekvens av å være et bevisst menneske i et meningsløst univers. Jobben din er ikke problemet. Drømmene dine er ikke løsningen. Selve forventningen om at livet skal gi deg dypere mening er illusjonen. Dette høres kanskje dystert ut, men tenk på hvor befriende det faktisk er. Du trenger ikke lenger å fikse deg selv fordi du ikke er ødelagt. Du trenger ikke jage en lykke som ikke eksisterer. I stedet kan du akseptere virkeligheten og finne strategier for å leve med den. Og dette bringer oss til Zapffes mest praktiske bidrag, hans 4 forsvarsmekanismer. Dette er strategiene mennesker ubevisst bruker for å beskytte seg mot den eksistensielle angsten som følger med overbevissthet. Zapffe identifiserte isolasjon, forankring, distraksjon og sublimering. La meg forklare hver enkelt og hvordan du som nordmann kan bruke den bevisst i hverdagen din. Den første mekanismen er isolasjon. Dette betyr at vi mentalt isolerer eller undertrykker tanker og følelser som er for vanskelige å håndtere. Vi skyver bort eksistensielle spørsmål og fokuserer på de daglige, håndterbare tingene. Tenk på hvor ofte du unngår å tenke på døden, på livets meningsløshet, på alle de valgene du aldri vil få tatt. Dette er ikke svakhet, det er nødvendig for å fungere. Problemet med moderne selvhjelp er at den ofte insisterer på at du må konfrontere alt, prosessere alle følelser, være fullstendig autentisk hele tiden. Men Zapffe ville sagt at noe undertrykkelse faktisk er sunt. Du trenger ikke å grue over klimakrisen hver dag. Du trenger ikke å prosessere hver eneste følelse du har. Noen tanker er bedre å la ligge. Her i Norge har vi faktisk en kulturell styrke i denne mekanismen. Vi er ikke så opptatt av å dele alt med alle hele tiden. Vi har en tendens til å holde ting for oss selv, og selvhjelpseksperter kritiserer ofte nordmenn for å være lukket og emosjonelt utilgjengelige. Men kanskje er det ikke alltid en svakhet. Kanskje er evnen til å ikke dele hver eneste tanke og følelse faktisk en overlevelsesmekanisme som gjør hverdagen mer håndterbar, spesielt i de mørke vintermånedene. Selvfølgelig skal dette ikke gå til ekstrem isolasjon eller mental uhelse, men et sunt nivå av emosjonell regulering er ikke det samme som undertrykkelse i negativ forstand. Den andre mekanismen er forankring. Dette betyr å feste livet ditt til noe stabilt, noe som gir en følelse av mening selv om universet i seg selv er meningsløst. Religion er det klassiske eksempelet, men det kan også være familie, nasjonalisme, politiske ideologier eller til og med supporterkulturen rundt fotballaget ditt. Forankring gir deg et rammeverk å forstå verden gjennom. Moderne selvhjelp forteller deg ofte at du må finne meningen innenfra, at du er ditt eget univers, at alt avhenger av deg. Men dette legger et enormt press på individet. Zapffe ville sagt at det er helt greit å forankre deg i noe utenfor deg selv. For nordmenn kan forankring ta mange former. Det kan være dugnadskulturen vår, det kan være naturen og friluftslivet, det kan være nasjonale tradisjoner som 17. mai, det kan være familien eller lokalsamfunnet. Disse tingene gir struktur og mening selv om de ikke løser de store eksistensielle spørsmålene. Problemet oppstår bare når forankringen blir så rigid at den hindrer deg i å fungere eller når den kommer i konflikt med virkeligheten. Men en sunn forankring i noe som gir deg fellesskap og struktur er en av de mest effektive måtene å håndtere livets absurditet på. Den tredje mekanismen er distraksjon. Dette er kanskje den mest åpenbare. Vi holder oss opptatt for å unngå å tenke for mye. Vi ser på Netflix, scroller gjennom sosiale medier, planlegger neste ferie, engasjerer oss i hobbyer. Selvhjelpsindustrien har et tvetydig forhold til distraksjon.
På den ene siden promoterer de mindfulness og å være til stede i nuet, men på den andre siden selger de deg konstant nye kurser, bøker og programmer som er distraksjoner i seg selv. Zapffe ville vært mer ærlig om det. Ja, distraksjon er en forsvarsmekanisme, og det er helt greit. Du trenger ikke å meditere deg til total oppvåkenhet. Du trenger ikke å konfrontere det absurde hver dag. I Norge har vi mange sunne distraksjoner innebygd i kulturen. Hyttekultur er et perfekt eksempel. Når du drar på hytta, kobler du av fra jobben og hverdagen. Du fokuserer på enkle ting som å gå tur, fyre i ovnen, lage mat. Dette er distraksjon i beste forstand. Det samme gjelder friluftslivet generelt. Når du er ute i naturen og konsentrerer deg om å nå toppen av et fjell eller padle en kajak, tenker du ikke på eksistensielle spørsmål. Dette er ikke flukt, det er en nødvendig pause fra overbevisstheten. Problemet oppstår bare når distraksjonene blir destruktive, som overdreven alkoholbruk eller gambling, eller når de tar over hele livet ditt slik at du aldri reflekterer over noe. Den fjerde og siste mekanismen er sublimering. Dette er kanskje den mest sofistikerte. Sublimering betyr å kanalisere den eksistensielle angsten inn i kreativitet, kunst, filosofi eller andre produktive aktiviteter. I stedet for å bli knust av livets meningsløshet, skaper du noe av det. Du skriver, maler, komponerer musikk, filosoferer. Zapffe selv var et eksempel på dette. Han kanaliserte sin eksistensielle angst inn i sin filosofi og sine skrifter. Dette skapte ikke mening i objektiv forstand, men det gjorde livet hans utholdelig og til og med verdifullt på subjektivt nivå. For nordmenn er sublimering noe vi har lange tradisjoner for. Tenk på alle de norske kunstnerne, forfatterne, musikerne som har skapt verk som utforsker mørke og eksistensielle temaer. Fra Edvard Munch til Knut Hamsun til moderne musikere som bruker kunsten sin til å prosessere vanskelige følelser. Du trenger ikke å være en profesjonell kunstner for å bruke sublimering. Det kan være så enkelt som å skrive dagbok, drive med håndarbeid, spille et instrument, eller til og med lage mat med omhu og kreativitet. Poenget er å ta den eksistensielle energien og gjøre noe konstruktivt med den i stedet for å la den knuse deg eller late som den ikke eksisterer. Nå sammenligner vi dette med moderne selvhjelpstilnærming. Selvhjelpsindustrien lover deg at du kan oppnå vedvarende lykke, suksess og mening hvis du bare følger de rette stegene. Dette bygger på en grunnleggende antagelse om at livet har en mening og at du kan finne den. Zapffe ville sagt at dette er den farligste illusjonen av alle. Når du tror at mening finnes der ute et sted og at din jobb er å finne den, setter du deg selv opp for evig skuffelse. Hver gang livet blir vanskelig, vil du tro at du har gjort noe galt, at du ikke har funnet den riktige meningen ennå, at du må søke mer, prøve hardere, kjøpe neste selvhjelpsbok. Dessuten er moderne selvhjelp ofte basert på en ekstrem individualisme som kan være spesielt giftig i en norsk kontekst. Du hører budskap som du er i kontroll av ditt eget liv, du skaper din egen virkelighet, lykke er et valg. Men dette ignorerer helt de sosiale, økonomiske og biologiske realitetene som former livene våre. Det ignorerer også det faktum at vi er sosiale vesener som trenger fellesskap og tilhørighet. I Norge har vi faktisk en mer kollektivistisk kultur enn mange andre vestlige land. Vi har dygnad, vi har velferdsstaten, vi har janteloven som selv om den har sine problemer også reflekterer en viss forståelse av at vi er i dette sammen. Zapffes filosofi, selv om den er pessimistisk om individets situasjon, åpner faktisk opp for mer autentisk fellesskap fordi den ikke legger hele byrden på individet. La oss snakke litt mer konkret om hvordan du kan bruke Zapffes innsikter i norsk hverdag. Tenk på mørketiden, den lange vinteren hvor solen knapt viser seg. Selvhjelpsindustrien ville fortalt deg å bekjempe vinterdepresjon med lysterapi, trening, kosttilskudd og positiv tenkning. Alt dette kan hjelpe,
men det legger også ansvaret på deg for å fikse noe som egentlig er en helt naturlig reaksjon på mangel på sollys. Zapffe ville sagt at det er greit å føle seg litt nedfor i mørketiden. Det er ikke noe galt med deg. I stedet for å bekjempe det, aksepter det og bruk forsvarsmekanismene bevisst. Isoler de verste tankene, forankre deg i vintertradisjoner som jul og kos, distraher deg med inaktiviteter, og sublime følelsene gjennom kreative prosjekter. Eller tenk på arbeidslivet. Norge er et av landene med best arbeidsforhold i verden, men mange nordmenn føler seg likevel ulykkelige på jobben. Selvhjelpen sier at du må finne din passion, at arbeid skal være meningsfullt og tilfredsstillende. Men hva om det meste arbeid rett og slett er kjedelig og meningsløst? Zapffe ville sagt at det er greit. Arbeid er ikke ment å være din hovedkilde til mening. Det er en nødvendighet for å overleve. I stedet for å forvente at jobben din skal oppfylle deg eksistensielt, bruk den som det den er, en måte å tjene penger på slik at du kan gjøre andre ting som er verdifulle for deg. Dette fjerner det enorme presset mange føler om å finne drømmejobben. Eller tenk på relasjoner. Selvhjelpen er full av råd om hvordan du skal finne din sjelevenner, din perfekte partner, hvordan du skal kommunisere autentisk og bygge de perfekte relasjonene. Men Zapffe ville sagt at alle relasjoner er grunnleggende ufullstendige fordi vi alle er isolerte bevisstheter som aldri helt kan forstå hverandre. Dette høres deprimerende ut, men det kan faktisk være befriende. Når du slutter å forvente at partneren din skal oppfylle alle dine behov, at vennene dine skal forstå deg perfekt, at familien din skal være uten konflikter, blir du mer tolerant overfor relasjonenes begrensninger. Du setter pris på de gode øyeblikkene uten å forvente perfeksjon. La oss også snakke om det norske presset om å være vellykket. Norge er et rikt land med høy levestandard, og dette skaper en forventning om at alle skal ha det bra. Hvis du sliter økonomisk, psykisk eller sosialt i Norge, kan det føles som et personlig nederlag fordi alle andre tilsynelatende har det så bra. Selvhjelpen forsterker dette ved å si at du kan oppnå alt hvis du bare vil nok. Men Zapffe ville sagt at selv i det rikeste landet i verden, med de beste velferdsordningene, vil folk fortsatt lide fordi lidelse er innebygd i det å være menneske. Dette er ikke pessimisme for pessimismens skyld, det er en realistisk forståelse som faktisk kan redusere skammen og skylden mange føler når livet ikke er perfekt. Nå skal jeg ta opp noe kontroversielt. Mange vil kritisere Zapffes filosofi for å være deprimerende og til og med farlig. De vil si at hvis alle tenkte som Zapffe, ville samfunnet kollapse, ville ingen gjøre noe meningsfullt, ville vi bare gi opp. Men dette er en misforståelse. Zapffe sier ikke at du skal gi opp eller ikke prøve å forbedre livet ditt. Han sier bare at du skal ha realistiske forventninger. Du kan fortsatt jobbe for en bedre verden. Du kan fortsatt søke glede og tilfredshet. Du kan fortsatt bygge relasjoner og skape ting. Forskjellen er at du gjør dette med åpne øyne, uten illusjoner om at du vil løse de grunnleggende eksistensielle problemene. Faktisk kan det argumenteres for at Zapffes tilnærming leder til mer autentisk handling enn selvhjelpens tilnærming. Når du handler basert på illusjoner om kosmisk mening og evig lykke, er handlingene dine motivert av en løgn. Når du handler til tross for livets meningsløshet, er handlingene dine ekte. Du velger å være snill, å skape, og bygge fellesskap, ikke fordi universet krever det eller fordi det vil gi deg evig lykke, men fordi det er det du velger å gjøre i øyeblikket. Dette er eksistensiell frihet i sin reneste form. La meg gi deg et eksempel fra norsk natur som Zapffe selv elsket. Når du står på toppen av et fjell og ser utover landskapet, hva føler du? Selvhjelpen ville kalt det en åndelig opplevelse, et øyeblikk hvor du føler deg koblet til noe større, hvor du finner mening. Zapffe ville sagt at det du virkelig føler er en kort peise fra overbevisstheten. I det øyeblikket er du så oppslukt av den visuelle skjønnheten og den fysiske opplevelsen at du midlertidig glemmer de eksistensielle spørsmålene. Dette er sublimering og distraksjon i beste forstand.
Opplevelsen er ikke mindre verdifull fordi den ikke har kosmisk betydning. Den er verdifull fordi den gir deg en pause fra den tragiske overbevisstheten. Dette bringer meg til et viktig poeng. Zapfes filosofi handler ikke om å eliminere glede eller skjønnhet fra livet. Det handler om å nyte dem uten å tro at det løser noe. Du kan fortsatt le, elske, oppleve glede, føle begeistring. Forskjellen er at du gjør dette med forståelsen av at disse øyeblikkene er midlertidige og ikke bevis på livets mening. Paradoksalt nok gjør denne forståelsen øyeblikkene mer verdifulle, ikke mindre, fordi du vet at de er sjeldne og flyktige. La oss nå snakke om noe mange nordmenn sliter med, skam og skyld. Janteloven, selv om den ofte kritiseres, reflekterer noe dypt i norsk kultur. Vi er opplært til å ikke tro at vi er noe spesielt, til å ikke skille oss ut. Moderne selvhjelp kommer ofte fra Amerika hvor individualisme og selvpromotering er verdier. Når denne amerikanske selvhjelpen møter norsk kultur, oppstår det en konflikt. Du blir fortalt at du skal tro på deg selv, fremheve dine styrker, markedsføre deg selv, men dette kolliderer med kulturelle normer om å være beskjeden. Dette skaper skam hos mange nordmenn som føler de ikke klarer å leve opp til selvhjelpens idealer. Zapfe ville sagt at både janteloven og selvhjelpens ekstreme individualisme er forsvarsmekanismer, bare på forskjellige kulturelle nivåer. Janteloven er en kollektiv forankring som skaper sosial sammenheng, men som også kan undertrykke individualitet. Amerikansk selvhjelp er en individuell forankring som kan gi følelse av kontroll, men som også isolerer og skaper usunne forventninger. Løsningen er ikke å velge den ene eller den andre, men å erkjenne at begge er konstruksjoner vi bruker for å håndtere eksistensen. Du kan plukke de elementene som fungerer for deg uten å føle at du må følge et helt system. Nå vil jeg snakke om noe som er spesielt relevant i dagens Norge, mental helse. Vi har en økende bevissthet om psykisk helse, noe som er positivt, men det har også skapt nye former for press. Du skal praktisere mindfulness, gå i terapi, jobbe med deg selv, hill traumer, sette grenser, praktisere selvpleie. Alt dette er potensielt nyttig, men det kan også bli en ny form for prestasjonskrav. Du skal ikke bare prestere profesjonelt, du skal også prestere emosjonelt og psykologisk. Du skal optimalisere din mentale helse like mye som din fysiske helse. Zapfe ville vært skeptisk til hele denne diskuen. Han ville sagt at en viss grad av psykisk ubehag er normalt og ikke noe som må fikses. Selvfølgelig skal alvorlige psykiske lidelser behandles, men den konstante jagingen på mental perfeksjon er en illusjon som selv skaper lidelse. Noen ganger er det greit å bare være litt trist, litt bekymret, litt utilfreds. Dette er normale menneskeemosjoner, ikke symptomer på at noe er galt med deg. Ved å patologisere alle ubehagelige følelser gjør selvhjelpsindustrien og til dels mental helseindustrien oss mindre tolerante overfor livets naturlige vansker. La meg gi deg en konkret øvelse basert på Zapfes tenkning. Neste gang du føler deg eksistensielt urolig, i stedet for å prøve å fikse følelsen eller tenke positivt, prøv å bare observere den. Erkjenn at dette er overbevisstheten din som gjør jobben sin. Du tenker over de store spørsmålene fordi du er menneske. Det er ikke noe galt med deg. Velg deretter bevisst hvilken forsvarsmekanisme du vil bruke. Kanskje vil du isolere tankene og fokusere på noe praktisk. Kanskje vil du forankre deg i en aktivitet med venner eller familie. Kanskje vil du distrahere deg med en film eller en bok. Kanskje vil du sublimere følelsene ved å skrive eller skape noe. Poenget er at du gjør det bevisst, ikke ubevisst, og uten skyld over at du ikke konfronterer alt direkte. Dette er kanskje det mest radikale med Zapfes filosofi sammenlignet med selvhjelp. Selvhjelp sier at du må ta ansvar for alt, at du kan kontrollere alt. Zapfe sier at mye er utenfor din kontroll, og at det er greit. Du kan fortsatt ta ansvarlige valg innenfor de begrensningene du har, men du trenger ikke å bære byrden av å skulle fikse eksistensen selv.
Dette er spesielt verdifullt i en tid hvor vi er overveldet med globale kriser, klimaendringer, politisk uro, økonomisk usikkerhet. Selvhjelpen sier at det skal finne din indre fred til tross for alt dette. Zapffe sier at det er helt forståelig å føle angst i møte med alt dette, og at ditt ansvar er å gjøre det du kan innenfor din lille sfære uten å ta på deg ansvaret for hele verden. La oss også snakke om sosiale medier, noe Zapffe aldri opplevde, men som ville fascinert ham. Sosiale medier er en massiv distraksjonsmåte, men også en kilde til konstant sammenligning og utilfredshet. Selvhjelpsindustrien har tilpasset seg sosiale medier ved å selge deg digitale kurser, inspirerende sitater og influensere som viser sine perfekte liv. Men dette forsterker bare problemet. Du ser alle andres høydepunkter og sammenligner med dine lavpunkter. Du føler deg utilstrekkelig. Zapffe ville sagt at sosiale medier er en kunstig verden hvor alle bruker forsvarsmekanismer på overflaten. Alle viser fram sine distraksjoner og forankringer, men skjuler den eksistensielle angsten under. Som nordmann kan du forholde deg til dette ved å bruke sosiale medier mer bevisst som en distraksjon uten å tro på illusjonen det presenterer. Se på det som underholdning, ikke som en refleksjon av virkeligheten. Og viktigst, ikke la det bli hovedkilden til din forankring eller selvfølelse. Forankre deg heller i virkelige relasjoner, i naturen, i aktiviteter som har fysisk substans. Nå nærmer vi oss slutten, og jeg vil oppsummere hvorfor Zapffes filosofi kan være mer nyttig enn moderne selvhjelp, spesielt for nordmenn. For det første fjerner den skylden. Du er ikke mislykket fordi du ikke er lykkelig hele tiden. Lidelse er normal. For det andre gir den praktiske verktøy, de 4 forsvarsmekanismene, som du kan bruke bevisst. For det tredje er den ærlig. Den lover deg ikke noe den ikke kan holde. For det fjerde respekterer den din intelligens. Den behandler deg ikke som et barn som trenger å høre at alt blir bra. For det femte åpner den for autentisk fellesskap fordi den erkjenner at vi alle er i samme båt, alle sliter med de samme grunnleggende spørsmålene. Samtidig skal jeg være ærlig om begrensningene. Zapffes filosofi er ikke for alle. Noen mennesker trenger håp og optimisme for å fungere, og det er helt greit. Noen finner ekte mening i religion eller andre forankringer, og hvis det fungerer for dem, er det verdifullt. Zapffes filosofi er kanskje mest nyttig for de som allerede har prøvd selvhjelpen og følt seg skuffet, de som har merket at de positive tankene ikke holder, de som er klare for en mer brutal ærlighet om tilværelsen. Så hvem har rett om lykke, Zapffe eller selvhjelpsindustrien? Svaret er kanskje at de stiller forskjellige spørsmål. Selvhjelpen spør hvordan du kan bli lykkelig. Zapffe spør om lykke i seg selv er et meningsfullt mål. Selvhjelpen lover deg at du kan nå målet. Zapffe sier at målet er en illusjon, men at reisen kan være verdifull likevel. Selvhjelpen gir deg håp. Zapffe gir deg frihet fra håpets tyranni. I en norsk kontekst, hvor vi allerede har materielle goder og sikkerhet som mesteparten av verden bare kan drømme om, men hvor mange likevel føler seg tomme og utilfredse, kan kanskje Zapffes ærlighet være det vi trenger mer enn enda en selvhjelpsbok som lover oss lykke vi allerede skulle hatt. Så hva gjør du nå med denne informasjonen? Jeg foreslår at du eksperimenterer. Neste uke når du føler deg utilfreds eller rastløs, i stedet for å straks søke løsningen i positiv tenkning eller selvforbedringsprosjekter, prøv Zapffes tilnærming. Erkjenn følelsen, aksepter den som normal, og velg bevisst en forsvarsmekanisme. Observer hvordan det føles å ikke kjempe mot virkeligheten, men å jobbe med den. Kanskje vil du finne at det faktisk gir mer ro enn den konstante kampen for å være lykkelig. Jeg håper denne gjennomgangen har gitt deg et nytt perspektiv på lykke, mening og hvordan du navigerer livet som nordmann i dagens verden. Peter Wessel Zapffe var en dyp tenker som ikke får den oppmerksomheten han fortjener, spesielt her i Norge. Hans filosofi er utfordrende, men også potensielt befriende hvis du er klar for ærligheten. Hvis du fant denne videoen verdifull,
Vennligst abonner på kanalen for mer innhold om Zapffe og andre filosofer som kan hjelpe deg å tenke annerledes om livet. Klikk på kortene som dukker opp på skjermen nå for å se flere videoer om Peter Wessel Zapffes 4 forsvarsmekanismer, hans tanker om naturen, og hvordan hans filosofi sammenlignes med andre eksistensialistiske tenkere. Takk for at du så med, og husk at det er greit å ikke være lykkelig hele tiden. Det gjør deg ikke til en fiasko, det gjør deg til et menneske. La meg avslutte med et sitat fra Zapffe selv som oppsummerer hele hans filosofi. Han skrev at livet er en tragedie, men at vi kan velge hvordan vi spiller våre roller i denne tragedien. Vi kan ikke endre manuset, vi kan ikke forandre det faktum at historien ender med døden, men vi kan velge å spille rollene våre med verdighet, med humor, med kreativitet, eller bare med enkel aksept. Dette er ikke oppgitthet, det er frihet. Friheten til å leve uten illusjonenes tyngende byrde. Tenk på det neste gang noen prøver å selge deg den ultimate løsningen på livets problemer. Tenk på det neste gang du føler deg mislykket fordi du ikke klarer å manifestere drømmene dine. Tenk på det neste gang du sammenligner deg med andres tilsynelatende perfekte liv på sosiale medier. Kanskje er problemet ikke deg. Kanskje er problemet forventningen om at livet skal være noe det aldri kan være. Og kanskje, bare kanskje, er det dypeste visdom å akseptere livet som det er, med all dets absurditet, smerte og flyktige øyeblikk av skjønnhet, og finne din egen måte å navigere gjennom det på uten å forvente at det skal gi deg svar det aldri kan gi. Det er Zapffes gave til oss. Ikke håp, men noe bedre. Klarhet? Igjen, takk for at du brukte tiden din på å se denne videoen. Abonner, klikk på kampanjene for mer Zapffe-innhold, og vi ses i neste video hvor vi dykker enda dypere inn i denne fascinerende norske filosofens tankeverden. Ha en fin dag, eller i det minste en ærlig dag.